E6. Yeah. Oh, hey. Vi kommer til brettspill med Tarkas. Denne serien her, da snakker jeg litt løst om brettspill, kortspill, og rett og slett det å ha det sosialt sammen med et spill sammen. Og det er partyspill også. Litt kjellere, men alligevel. Denne gangen, ja, det er kjøring på E6, og det er altså da lastebilkjøring. Så, da, hva kan det handle om da? Lastebil? Ja, det er ikke så mange spill med det faktisk, så det, foreløpig så virker det lovende av et nytt tema. Han kjører E6, den strakaste veien. Og det er ikke større enn dette her. Det her er altså spillet som heter. Spillet heter The Great Heartland Hauling Company. Det er et kube- og kortspill for 2-4 spillere. Så etiketten her, det lyver ikke i det hele tatt. Det er altså et kubespill. Og når du skal kjøre lastebil, hva er det du har med deg da? Jo, du har med cargo, eller last, i bilen din. Se her, det kortet her viser deg hvor mye penger du har til rådighet. Og den markøren her viser hvor mye penger du har akkurat nå. Og så har du en lastebil med 8 laster til du kuber dine. Og kuberne dine, de da laster du ombord på bilen din, kjører ut med din lastebil, hvor som helst, og leverer de der de trengs. Det er hele premisset for spillet. Det er ganske enkelt, og jeg skal fortelle deg reglene også. Hver spiller får en slik en handout. Og her står alt du trenger å gjøre. Det er nesten ikke tull engang. Du må flytte, ikke sjanse å velge å ikke flytte. Så må du gjøre en av disse handlingene. Bare en av dem. Det er å laste, losse, eller kaste kort. Og til slutt så får du kort på hånden igjen. Så enkelt er det å spille, men det er litt annerledes å mestre det. For disse kubene her, de er det brensa på hvert kort. Du ser det kortet her, det har da et stort svart symbol og to mindre symboler her. Det svarte symbolet, det er det den tilbyr, det området her. Så Troy tilbyr da å sofe, så du kan da laste ombord i bilen din, nesten sånn. Og så kan den bilen da kjøre til et annet sted som har lyst på sofe. Det er der de mindre ikonene som kjører helt bort, helt ned sør her kanskje. Da får du solgt til vest. Så du tar de herfra med kort, og så sender de dit og selger de for penger. Det er så enkelt som det, men det er jo begrenset, og det hele tiden har trangt om plassen. Så med 4 spillere så er det stort kart, så med 3 spillere er det litt mindre kart, og med 2 spillere enda mindre kart. Bare for å gjøre det trangt og trangt. Så det som er ekstra spesielt her, det er jo denne slemme blokkemekanismen. Hvis den blå bilen står der, så kan ikke den oransje bilen stoppe der. Den må bare kjøre videre. Det er ikke plass til mer enn et selskap om ganger per område. Og det gjør det ganske interessant også, for du kan se hva de andre laster, og så har du lyst til å selge masse svart her nede, for eksempel. Den beige bilen her har lyst til å selge svart her nede, men det kan han ikke fordi det er fullt. Så da må han selge det til en litt billigere penger her oppe da, for eksempel. Det er en fin måte å stenge veien på for hverandre. Så, med 4 spillere så ser det sånn ut. Det er ganske firkantet, men du kan også endre på utseendet. Her på baksiden av handouten så er det eksempler på andre måter du kan spille med 2, 3 og 4 spillere. Så her er basisen for 4, 3 spillere, og 2 spillere. Med mindre du da velger å variere her i tillegg. Det er kjempegreit, veldig variert, og det er til og med kort du kan bytte her. Du kan bytte det med det, så får du et andre variert behov og tilbud, og du varierer spillet. Men hvordan gjør du dette her? Dette er dine ressurser. Alle disse her, dine ressurser på denne runden, det er 5 kort. På baksiden så viser da ressurser, skal vi se om du ser det. Da, du ser ressurser, det er korn, og det er bensin. Det finnes jo andre farger også, det har vært helt tilfeldig. Men hvis jeg skal ha lyst til å laste korn, så trenger jeg da kornordrene. Du ser ordrelappen her. Og hvis jeg skal da losse korn igjen, så trenger jeg nye ordrelapper for å gjøre det. Og det trekker nye kort hver runde, opp til 5 kort. Og du velger sånn ticket to rides til. Og det er det. I neste runde så har du nye kort på hånd. Og du må losse med de riktige fargene, eller laste nye. Du kan godt ha masse variert ombord, men maks 8. Men, du må jo reise. Du må reise, så bensin er veldig greit. Men, greit nok at det er høyt tall, men du må reise så mye som det står her.
kan ikke reise mindre. Hvis ikke du har bensinkort, så må du betale penger for å reise. Du skal reise, så enkelt er det. Og hvis ikke du kan reise, så havner du i midten og må si pass en runde. Så det er et brutalt spill sånn sett, at du ikke kan stå stille, men selvfølgelig, et sted kan godt produsere og motta samme vare. Så, husker du titlen på spillet? Det gjør jeg. Det er nemlig The Great Heartland Hauling Company. Sweet. Så hva synes jeg om spillet her? Vel, sjekk den eska. Det er så liten, og den er ikke stort sett dypere heller. Og alt det her skal opp igjen eska. Og det merker jeg også, første problemet var å få alt tilbake i eska. Vanligvis så pleier jeg å slive spill som jeg bruker veldig ofte, og det her har jeg spilt en gang nå. Jeg burde skrive det, men da passer det ikke opp i eska igjen. Og spillet er ganske greit, og det er mye variasjon, og det er mange gode valg å ta underveis. Så det er et sånt, det er et stort spill i lite eske da. Det er ikke stort, det tar ikke time siste spillet. Det tar halvtime, tre kvarter hvis det er fire spillere. Eller hvis du har utvidelsen, fem spillere med nye kort. Så dette her er et kjempefint spill. Jeg får det jo i passe innenfor meg, og kan ta det med. Og du lærer det jo fortere enn du klarer å spille det. Det er jo veldig stort nøsten å spille til så kort tid. Så The Great Heartland Hauling Company. Løp og kjøp. Han kjører.